er helg og vi skal ut tur igjen. Rekke flyt og fart på fem, na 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 na. Og det turbulent, så denne turen blir intens. Men det blir fest når vi til slutt kommer frem. Ja, det blir fest når vi til slutt kommer frem. Fra I går på veien rett forbi, der det politi. De kommer for å arrestere flere her på stedet. Så nå gidder jeg ikke mer. Jeg tar baggen min og reiser hjem til mor. Dere vippet den låten i dette publikum som aldri jeg har møtt. Fantastisk! Utrolig bra. Nei, det var veldig artig. Også var det at den var stor, så sinnssykt stor. Så det må jeg bare si en ting, at det var sinnssykt kult da. Ja, veldig. Han jo egentlig en litt sånn moderne countryartist. Ja, ja, det sant. Ja. Jeg veldig glad I country da. Ja. Så jeg liker å blande det inn I mine låter. Da. Skål for Magnus. Skål for Magnus. Skål. Skål.